Vi skal legge oss flata her som det første vi gjør I kommisjonen, fordi vi har tydeligvis gått på en liten smell. Det vil si vi ikke helt 100% sikre på det. Vi har fått en mail fra en illsint lytter, en liten vatsejente sådan, som jeg har lyst til å lese opp. Her kommer hun altså med mye kritikk. For det første, Finnmarken kommer ut hver dag utenom lørdag, ikke bare 3-4 ganger I uka slik som dere påstod. Visst nok så påstod vi I forrige uke at... Finnmarken, altså avisen fra Finnmark, bare kom ut en 3-4 dager I uka. Det mener hun altså helt feil. For det andre bor det over 6000 innbyggere I Vadsø kommune, hevder hun. For det tredje, det mulig å vite mindre om Finnmark? Spørsmålstegn. Ikke alle her samer. Vi rir ikke på rein til skolen. Vi har ikke isbjørner I gata. Vi bor I hus som alle andre normale mennesker og ungdommene her. Parentes, vi flere enn 4 stykk, parentes slutt. Hører ikke bare på joikemusikk, for det om dere kanskje tror det. Vi har både internett, TV og radio. Uvitende østlendinger rister på hodet. Uvennlig hilsen, sint liten Vadsø-jente. Vel, de fleste av disse tingene her tok vel vi strengt tatt ikke opp, men for at vi skal finne ut om vi virkelig så langt på viddene som vi faktisk virker som vi så har jeg lyst til å ringe opp en Finnmarksekspert, og vi har fått tak I Simon Vik Brobotten fra Lerresfjord, stemmer det? Ja, det stemmer det. Stemmer det. Simon Vik Brobotten, du har hørt uttalelsene her nå, og for det første, som vi kan ta det I kronologisk orden. Altså Finnmarken kommer ut hver dag utenom lørdag, ikke bare 3-4 ganger I uka, slik som vi da har påstått. Dette riktig? Ja, det riktig. Den kommer ut 5 ganger I uken, men det helt utrolig. Det kan jeg ikke forstå. Altså, den burde kommet ut kanskje 1 gang I uken, fordi den veldig, veldig lik. Altså, den helt lik hver eneste dag, så 1 dag I uken hadde vært passet. Ok, så vi gikk ikke, det er ikke å drite ut Finnmarken si at den bare kommer ut 3-4 ganger I uken? Nei, jeg vil si at du har gått litt for kort. Du har ikke gått langt nok. Du skal sagt at den burde kommet ut 1 gang I uken, maks. Ja. Ja, men det greit. For det andre, for min del legger ned hele avisen, altså. Ja, men det for min del også, faktisk. Ja. Det andre vi blir kritisert for, Simon, at det bor over 6000 innbyggere I Vadsø kommune. Stemmer dette? Altså, det står jo sånn i folkeregisteret at det bor over 6000, men det kan jeg ikke tro på, altså. Det jeg tror det nærmere kanskje 100-150 mennesker, maksimum. Ja. Ja, 6000, det tror jeg bare skryt. For det bor, jeg har vært I Vadsø mange ganger, jeg har aldri møtt en kjeft. Nei, det fint. Men altså står det også, dette tror jeg strengt at ikke vi sa på radioen, men vi kan ikke ta det opp for å sjekke om vi kunne ha sagt det. Altså, kjør på. De mener at ikke alle her samer, kunne vi ha sagt at alle var det? Ja, du kunne sagt at alle var samer, men det en og annen kven, altså finsk fjellsamer, innimellom samer, men ellers det bare samer, bare samerblod. Jeg har ikke sett en nordmann oppe på flere år nå. Nei. Hadde så der har det gått for kort. Jeg skulle sagt at alle samer, ikke bare veldig mye samer, men alle samer. Men hadde det vært hadde vi gått for langt hvis vi hadde sagt at alle rir på rein til skolen? Nei, det hadde gått for kort. Alt for kort, fordi vi rir på rein alle sammen. Vi har ikke, det fremkomstmiddelet vårt rein. Ja. Vi rir på rein, og vi lever sammen med rein, og vi ligger med rein og gifter oss med rein. Så det bare rein overalt. Så, ja. Så du har gått alt for kort, så du må legge det flatt, fordi du ikke har tatt det hardt nok. Ja, det skal jeg absolutt gjøre. For så sier hun jo også at hadde vi gått for langt, vi sier at de bor I hus som alle andre normale mennesker. Stemmer det? Ingen som bor I hus. Det ingen som bor I hus her oppe. Det I Gamma. Vi bor I Gamma, hele gjengen. Ja. Et annet telt innimellom, og en annen Toyota Hiace som noen overnatter I, men ellers bare I Gamma. Ja. Hele veien. Så du har gått alt for kort, så jeg synes du må spisse argumentasjonen litt mer. Ja. Virkelig, du må kjøre på litt hardere. Jeg skal gjøre det. Det ikke snakk om at du skal tilbake hvis noe smelt, snarere tvert imot. Takk skal du ha. Jeg synes dette veldig pris på, bare som en alder helt til slutten her, så vil jeg jo, det står her at ikke alle hører på joikemusikk. Stemmer det? Ja, jeg har ikke vært borte en levende sjel som ikke hører på joikemusikk, og da mener jeg hele dagen. Virkelig. Og jeg hørte du nevnte at det også var snakk om at det skulle tilbakevises til at vi har internett og telefon. Det ingen som har internett og telefon I Finnmark. Det bare tull. Det altså, ingen som har det. Den telefonen jeg har nå, jeg har vært nede I Nordland og forlånt, så det, vi har jo ikke like ting. Så jeg skjønner ikke hva hun samme dama mener for noe. Kanal 24 gir deg kommisjon med Antonsen og Golden.